がたいけどと思います。ショッピングラスおい、fru Haugen, det så hyggelig å ha deg tilbake. Altså, jeg synes liksom ikke at jordbærstien det samme uten deg. Det har vært en litt spesiell uke. Men jeg har fått litt tid til å tenke over hva som jordbærstien, da. Og jordbærstien skal være et sted med takhøyde. Det skal være varme. Det skal være raushet. Det skal ikke være et sted der man mistenker hverandre, eller er redd for at noen skal utføre hærverk på tingene sine. Det skal ikke være et sted der man sprekker tromhinnene til andre eller skader hverandre på noen som helst måte. Men jordbærstien skal også være et sted for tilgivelse og inkludering. Så jeg tenker at vi setter en strek over dette her nå. Og Vebjørn, vi har behandlet søknaden din. Velkommen til jordbærstien. Det ikke sant. Ja. Jeg ble stresset. Det går bra, det går bra. Tusen takk. Tusen takk. Takk til juryen. Og jeg så ydmyk i dag når jeg får lov til å være en av deres nye venner, en av deres nye naboer, en av deres nye turkammerater, en av deres nye sofakammerat. Og dere vil ikke angre på det et sekund. Oi. Da har jeg snakket med strømselskapet, og de aner ikke hva som har skjedd. Så jeg tror vi bare må belage oss på at det tar litt tid før de får fiksa feilen. Beklager. Skodje. Folkens. Folkens. Hei, alle sammen. Dette er jo nettopp akkurat en sånn situasjon da, som vi har jobbet litt mot. Så vi har litt forsyninger. Og, altså, hvis dere vil, da, så kunne jo hentet det. Jeg tenker det kan være lurt å holde sammen, da. Altså, spesielt for de eldre. Og... Kjør. Ja. Ja. Ok, Fred. Kjør. Kom igjen. Jeg også, eller? Ja, og du. Kjører vi litt tempo, ikke sant? Mm. Så tar du tørrvarer, så ordner vi tepper, og så har vi lys. Gruppeklem. Kom igjen. Ikke noe gruppeklem. Tepper, det kjører du på. Drit i den diskokulen nå, da. Det er mat, varme og vann. Det det vi trenger. Da du good. Kjør. Veldig bra. Jeg tar lys. Det trenger vi. Ja, disse er veldig fine. Vi begynner med denne her, ja. Hatt. Du trenger ikke hatt. Kom igjen, da. Jeg kommer hockey her! Ganske deilig, da, å sitte med tepp og vann og lys og... Det mangler ingenting. Tipp. Nei. Ja. Ja, det var ordentlig deilig. Det var deilig med teppet, ikke sant? Ja, det smakte, jeg smakte fargene på teppene. Jeg tror ikke jeg tenkte at det var ordentlig. Dette her er egenberedskap, folkens. Her er egenberedskapen. Mitt skip er lagt støtt med egenberedskap. Tenk deg nå, ikke sant? Vi kan være uten strøm i... Ja. Ja, da skal jeg bare... Egentlig komme med en liten innrømmelse, faktisk. Fordi jeg tror nok at jeg har vært litt i overkant kritisk til dette med egen beredskap. Fordi jeg ser jo nå at det kanskje er lurt å være litt forberedt allikevel. Så beklager, og tusen, tusen takk til dere. Dere har jo... Oi, shit. Jeg må bare ta denne telefonen veldig kjapt. Pipa fikk en annen låt, sier. Neida, men jeg, vet du hva, jeg skal ikke hovere. Det ikke så veldig mange som
som husker på disse greiene her, vet du. Det og det ditt eget ansvar. Ja, ok. Det er vårt ansvar, sammen. Du har vært med om bæreteppene her. Jeg har vært alt sammen, faktisk. Jeg skjønner. Jeg har vært det første, så. Nå har vi blitt en klikk på fire okay, stykker som forutsigbare. Da har jeg en liten oppdatering. De har funnet feilen, og ja, det er egentlig veldig rart. Det er rotter som har gnagd seg gjennom hovedstrømledningen. Det ser ut som det noen som har lagt fra seg en pose med kjøtt ved siden av den ledningen, så de har da gnagd seg gjennom for å komme fram til den posen. Så bare sånn, litt påpasselig med sånne ting. Passe litt på når vi slenger fra oss ting. Og, ja. Men det er sikkert ingen som har gjort det med vilje, men bare sånn. Så vi vet det til neste gang. We'll be right back.